Programmet er sponset av Fossetroll, Victoria Hotel og Telekjøkken. Bedriften Fossetroll ligger like ved riksveien inn mot Kragerø og har eget utsalg i sin trollbutikk, som bugner av troll og andre turistvarer. Butikken har også taxfree salg. Alle trollene blir modellert og laget for hånd på huset, og selges ellers over hele landet. Altså en bedrift fra eventyr til virksomhet. Velkommen til produksjonsbedriften Fossetroll og trollbutikken som ligger rett utenfor Kragerø sentrum. Velkommen til Kragerø. Nå skal vi ta deg med på en 15 minutters rundtur rundt i Kragerø og skjærgården. God fornøyelse! Et forunderlig landskap åpenbarte seg etter den siste istid. Helt ytterst i Nedre Telemark dukket opp en smal, lang endemorene, Jomfruland, som i dag skjermer en unik skjærgård. Her er myke sandstrender og skumspilte svaberg, og et mylder av øyer og lune havner, som har gitt mange sjøfarer ly i ruskevær. På denne milde solkysten var det godt å bo. Det finnes i Kragerø spor av alle tider, fra steinalder boplasser via sagatiden og til de stolte skutetradisjonene. I Kragerøs trange gater og smau finner man historie bak hver fasade, og nettopp her ble noen av norgeshistoriens største kunstverk skapt. For i Kragerø vanket Erik Wernskjold, Fritz Tavlov og Theodor Kittelsen. Kunstmalerne la merke til dette skjærgårdsparadiset, der solen sto opp av havet i øst, og Edvard Munch har gjort nettopp denne solen verdensberømt, sammen med mange kjente motiver fra sitt kjære Kragerø, som han en gang kalte «Perlen blant kystbyene». Her møter man en åpen vennlighet, for Kragerø har lange turisttradisjoner. Som turistby har Kragerø gjort seg gjeldende siden 1920-årene. Når du seiler rundt Drapen en solsommerdag, kan du bøde et slag eller gå over stag og ta peiling på skolen som kneiser mot sky. Ja, da ser du en rar liten by. Kragerø, Kragerø, der du smilende ligger i solen mot sjø. Den er din, den er fin. Både øyne med veten og brygga er din. Trekkspilot ifra båt kan du høre, det klinger fra kveld og til gry. Der du finner en hand, og jeg synger ditt navn. Kragerø, du er sommerens by. Jeg har hørt om Chicago og risrød rom. Det er ingenting som kan måle seg med dom. Mussolini, han sa, sende apen og dø. Han kan det mulig ha sett Kragerø. Kragerø, der du smilende ligger i solen mot sjø. Den er din, den er fin. Både øya med veten og brygga er din. Trekkspilot ifra båt kan du høre, det klinger fra kveld og til gry. Der du finner en havn, og jeg synger ditt navn. Kragerø, du er sommerens by. Ingen steder i verden der er det slik gøy, eller torsken så drøy, eller skatten så høy. Og på torvet der står en ustanselig kø. Ingen steder er jentene så hvite og rød.
Kragerø, Kragerø, der smilene ligger i solen mot sjø. Den liv, den fin, både øya med veden og brygga din trekspilot. Ifra båt kan du høre det klinger fra kveld og til gry, der du finner en havn, og jeg synger ditt navn. Kragerø, du sommerens by. Sol, sommer og ramsalt sjø er Kragerø i et nøtteskall. For Kragerø-sommeren har flest soldager i hele Sør-Norge, en påstand bekreftet av Meteorologiske institutt. Det er liksom et hål i skydekket over Kragerø, sier bypatriotene. Sommerstid strømmer det 10.000 til den rare lille byen, hvor det skjer noe hele sommeren. Hadde man satt et tak over Kragerø sentrum, hadde det blitt et eneste stort varehus. Her finnes mange spesialforretninger med et variert vareutvalg. Denne lille kystbyen kan skilte med mange forskjellige bransjer. I Kragerø er nær sagt alt ulikt og mangfoldet stort. Kragerø har for eksempel 2 slaktebutikker. Kragerø har også spesielle butikker man må lete lenge etter andre steder, som utviklingen de senere år av antikvitetsforretningene. Et tilbud besøkende og fastboende setter særlig stor pris på. Hele dette mangfoldet er med til å bidra og gjøre Kragerø bykjerne til et attraktivt og levende kjøpesenter. Victoria Hotel ligger helt i vannkanten med Haven sommerrestaurant i front. Her kan du se båtlivet på havna mens du nyter en smakfull rett fra menyen som kan friste den mest kresne. Og mens du venter nyter du en forfriskning i vår nye bar som ligger i direkte tilknytning til sommerrestauranten. Velkommen til bords på Victoria Hotel i Kragerø, perlen blant kystbyene. Kragerø er blant annet festivalbyen framfor noen. Her arrangeres hvert år en av Europas største gospelfestivaler, Skjærgårds Gospel. Det er også låt i Kragerø når skolekorps fra hele landet setter hverandre stevne til Kragerø-festivalen, en korpsmønstring med opp til 70 korps. Kragerø har også tatt mål av seg til å bli barnas sommerby. Her arrangeres barnefestival og ellers en rekke arrangementer for de minste gjennom hele sommeren. For de som heller skulle foretrekke jazz, kan man oppleve ekte flåtejazz ved bybrua. Det er olympisk stemning rundt Blindtarmen, Kragerøs indre havnebasseng, når skieliten jager hverandre på ekte snø midt på sommeren. Snøen fraktes ned fra høyfjellet til den årlige skifestivalen. Tusener av tilskuere ute på bryggekanten får se et skirenn der snøspruten står mens småbåtene duver forbi i sommervarmen. Galskap, sier noen. Moro, sier vi. Og skulle man ha fått nok av bylivet,
kan man jo oppleve Kragerøs omland på denne måten. Dresinkjøring langs naturskjønne omgivelser. Hver dag gjennom hele sommeren kjører sightseeingbåter rundt i skjærgården, som består av 490 øyer og holmer. Her blir også arrangert kveldsturer med musikk og servering, og flere av turene har en stopp ved Jomfruland. I Kragerø er det utesteder hvor du bokstavlig talt kan fortøye båten i bordbeinet og betrakte båttrafikken og myldre sommerstid i indre havnebasseng. Trafikken kan til tider være så tett at du nesten kan gå tørreskodd fra det ene utestedet til det andre. Forfatteren Nils Kjær skrev i et sommerbrev 1916: Kragerøs morsomme og lunefulle bebyggelse er en hån mot all regulering. Har et hus lagt seg midt i gaten, blir det gatens sak å svinge om hjørnet. Og ligger det en knaus bak hjørnet, må gaten finne seg i å knekke over i trapper. Kragerø er en høyst uregelmessig skjønnhet. Det vrimler av overraskelser. Og slik er det vel ennå. Telekjøkken produseres etter de beste håndverkstradisjoner, ligger lett tilgjengelig i Sannidal, nærmere bestemt Kragerø Næringspark. Vi produserer kjøkken, bad og garderobeinnredninger i flere modeller, alle treslag og farver. Vi utfører også konsulentvirksomhet med datategning etter kundens eget ønske. Vi har mange standard kjøkken, men lager også på mål etter ditt ønske. Ny innredning. Vi skuffer ikke. Telekjøkken, en investering i hygge og trivsel. Vi håper at dette videopostkortet har fristet deg til å ta turen til Kragerø. Hvis du trenger mer informasjon, så tar du kontakt med vårt turistkontor. Hjertelig velkommen til sommerbyen Kragerø. Programmet er sponset av Fossetroll, Telekjøkken og Victoria Hotel. Otto Holte i Sannidal er distriktets leverandør i skifer og heller. Du får til alle formål, trapper, ute og inne, peis, gulv, vegg, hage og mye, mye mer. Vi lager også på mål etter ditt ønske. Ring 35 99 21 14 eller stikk innom Otto i Holtsvingen i Sannidal. Velkommen og god sommer!